Velkommen til deg som ser på denne konserten fra Ila kirke. Vi hadde jo egentlig tenkt å kunne invitere venner til denne konserten her, og flere på Østlandet, men sånn gikk det ikke. Derfor så er vi så utrolig takknemlige for å kunne invitere nettopp deg til å se på denne konserten på en litt annen måte. Sangene som du skal få høre, de er basert på platen Vinterrosen, som vi ga ut i fjor. Mange av sangene er folketoner fra mitt hjemsted utenfor Bergen. Men det er òg mange sanger, som den vi nettopp hørte, som er nyoversatte engelske carols. Den neste sangen som vi nå skal spille, den er basert på en gammel folketone, som sikkert de fleste av oss har sunget en eller annen gang mens man går rundt juletreet.
Jeg drev og forberedte meg. Vi skulle på turné på flyktningemottak for noen år siden. Og plutselig så hørte jeg denne sangen, og jeg så den i et helt nytt lys. Det var noen år siden krigen i Syria hadde startet, og millioner av mennesker var på flukt. Og jeg kjente den grelle kontrasten fra mitt liv og min forberedelse til en vanlig og trygg jul, til hvordan de må ha hatt det. Og jeg stilte meg det spørsmålet om hvordan jeg egentlig ser en som er på leiting etter et nytt sted. Vil jeg åpne døren hvis jeg ser en fremmed i gaten min? Her er Over sjø og land. Svarer jeg, går en rød del.
I dag det vintersolverv. Etter gammelt av, så trodde man at denne dagen egentlig var 13. desember. Altså den lengste og mørkeste dagen I året. Denne dagen var man ekstra redd for lusse og troll, og spesielt for skumle Lucy. Hun kunne nemlig komme og straffe deg, hvis ikke du var ferdig med alt som skulle gjøres før jul. Så det gjaldt å holde seg inne. Og denne sangen her, den sang vi som en bønn om beskyttelse mot denne heksa. Den fra Bergensområdet tilbake til 1300-tallet. På en mørk og øde jord
Dette året her har vært ekstremt sport i å måtte endre avtaler og brutte forventninger og håp. Og en skikkelse i julens historie som virkelig visste hva et brutt håp og en brutt drøm var, det var Josef. Han hadde funnet drømmedamen sin, skulle gifte seg, og så fikk han høre at hun var blitt gravid. Josef hadde tenkt å skille seg fra Maria i stillhet, og egentlig så risikerte hun jo faktisk steining, for det var det som var straffen for utroskap. Men så skjedde det at han fikk besøk av en engel som fortalte at hun skulle føde verdens frelser, og det var Gud som hadde bestemt det sånn. Og så vet vi jo at han valgte å bli. Om
Om jeg hadde elsket deg, skulle jeg nok ha blitt en kjærlighet som ikke krig, som bare uten grenser, en stav vi skulle by. Känslan är stor och trömmen är
til en stall. Der inne sitter det en nybakt mor og holder sitt lille barn i fanget. Fra veggene er det trekkfullt, og ute er det kaldt, men i armene til den nye moren, der er det trygt. Søvnen gir
Somebody.
På midten av 1800-tallet var det en prest som hadde så lyst at det skulle bli fremført en ny tekst i hans kirke på landsbyen. Så han tok kontakt med den lokale dikteren Placide Chapeau. Og oppdraget ble ærefullt mottatt, og i en humpete landeveisvogn på vei til Paris skrev han ned disse ordene. Og når han hadde kommet frem, følte han at dette var mye mer enn en tekst. Dette var en sang. Så han tok kontakt med sin gode venn, Adam Adolf, og han tonesatte denne sangen. Sangen ble fremført på julaften og ble umiddelbart en favoritt. Men etter noen år så hørte biskopene at den var skrevet av en ganske radikal og tonesatt av en jødisk komponist. Og de syntes at teksten rett og slett var det de kalte for farlig, og sangen ble forbudt. Men den fortsatte å leve i hjertene og hjemmene til folk. Og neste gang vi får møte denne sangen er i 1906. Den var med å forandre hvordan vi hører musikk for alltid. For første gang så var det en som skulle klare det kunststykket å lese tekst gjennom lufta, gjennom radio. Og etter ordene i juleevangeliet var lest opp, ble denne sangen fremført. Og aldri hadde folk hørt sang på den måten, og de lurte på om det kunne være rett og slett englene som de hørte. Oh, hell.
Vi vil invitere dere med ut på Betlehemsmarkene til hyrdene som ble overrasket av engler fra høye himler. Engler ifra høye himler, en jubelklang over jorden lød. Vingeslag i utallig vrimler, forkynte frelsere. Til vår siste sang. Den handler om den lille trommeslageren som kom inn i salen, og så oppdager han at han hadde jo ikke med seg noen ting. Men kanskje han kunne få lov til å spille en liten sang. Kom, de sa til meg, par, pa, pam, pam. En konge stor og se, par. Kongen vår, pam, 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 pam.
lyse og lam var med bare balam. Jeg slo på trommen min bare balam. Med slag og brask så fikk bare balam. Bare balam, balam. Da lo han til meg bare balam. Trommen om meg. Ha, stille i kirkene i Oslo. Og det har vært stille lenge i kirkene over verden. Men aldri forstummer tonen ifra himmelen. Og jeg lurte på nå helt til slutt om du har lyst til å være med og synge sammen med oss de to siste versene av Deilig er jorden. Tider skal komme, tider skal være ulle.